ПС технический суппорт линия. Hei sånn, alle sammen. Ha en kul tur. Heller. Han kjente oss igjen med en gang. Ja, ja, ja. Jeg tror ikke det var så mye spørsmål. Hvem det som har, det Simon? Det Simon. Det Simon, ja. That's a goddamn dilly dan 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 dilly do do. No. I'm not sure. Thank you.
Jo, jeg synes vi kunne hatt noe mer varme her. Vi setter jo ikke så mye. Nei, en varmbom her inne nå. En varmbom her inne hadde gjort susen. Ja, for jeg tror ikke det er så mye over 40 grader her. Kanskje 1-42. Skal vi se om flyet har behandlet her borte? Into the sauna. Into the sauna. Nei, men vi bærer ikke inn da. Vi bærer det rett til lagerhus. Ja. Ja, gitarene kan vi gjøre det med. Ja, alle kan vi gjøre det med. Ja, everything you don't need. That's a good point. The stuff that you don't need, you can already bring. You don't have to carry it back and forth. That's really good. Men jeg vil helst ha den vrengen. Jo, jo. Men jeg tenker litt ting bare. Ja, jeg får ta den. Thank you.